contrário. Hei og velkommen til Amalie sin kanal. Ok, så i dag så har jeg en video med venninna mi Tora. Og det er veldig mange som har sagt at de digger hun. Og da passet det seg å ta med i en video. Ja, og i dag så skal vi ta Smash or Pass YouTube Edition. Ja, jeg henger sånn et halvt år etter den trenden, men... Ja, det er bedre å gjøre noe enn aldri. Jeg vet ikke om Tora vet alle disse YouTuberne, men jeg regner med. Video er ganske flink til å følge med. Ja. Ganske ja. Rutta, sånn sett. Smash or Pass YouTube Edition, kjell. Johnny Boy. Jeg vet ikke hvem er det. What? Johnny Boy, da har også laget en klea-video med meg den gangen. I'm shocked. Ja, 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 han er morsom. Ja. Smash or pass på han. Smash. Ja, Smash er jo faen, han er morsom, veldig kjekk, ser bra ut, har muskler, han er... Nei, han er liksom, han ser bra ut, han er morsom, og lager skitmorsomme videoer, så... Smash, neste er Hannah Martini. Oh, Hannah Martini. Smash, hun er ganske, ja, hun liker søt og hyggelig, ja, og sånn. Hun er veldig søt og omsorgsfull og bryr seg om andre, og så er det veldig morsom å være med, og liksom. Anders er veldig heldig, egentlig. Jeg tar Smash der opp. Egentlig litt sånn sjalu på Anders, men ja. Og så har vi Kim Køste, jeg vet om det da. Jeg har hørt om han. Du har hørt om han. Ja. Han er jo, jeg vet ikke hvor gammel han er, men han er jo et par år eldre enn meg, for å si det sånn. Og deg. Han er jo nummer 20 oppi der. Det er ikke meningen jeg fornærmer deg nå, altså. Han er veldig morsom og kul og sånn, men han er mye eldre, så jeg tror jeg må ta pass. At aldersforskjellen er så svær. Pass, jeg synes han er litt... Nei, jeg kan ikke si det. Da har vi Randulle. Ja, det var han så litt i sted. Ja, vi satt oss oppe gullsnitten med repris i stedet. Da vil jeg si... Smash. Han er veldig glad i det, han gliser veldig mye, og aktiv og morsom. Han har veldig bra videoer. Og jeg har jo møtt han og snakket en del med han, eller deg, da vil jeg se på. Så jeg ville tatt Smash. Tara Leslie. Smash. Smash, 100%. Smash. Du er deilig og sexy og morsom og bra og... Nei, du har så masse bra å si. Du har så mange fine meninger, og liksom... Nei, Smash. Smash. Og så har vi Murdrox. Smash, for han er jævlig søt. Han er jævlig søt og morsom, og altså, jeg sier jo det til alle, egentlig. Han er sånn noe for seg selv, han er veldig sånn videoer, han har litt sånn voksen humor, som mange av guttevennene mine faktisk liker å se på, da. Men han er jo yngre enn meg, da. Jeg er ikke så... Jeg er ikke så glad i yngre gutter på den tråden. Jeg smasher personligheten, men jeg kan ikke smashe deg. Så pass. Men du, derimot. Ok, og da har vi også Herman Dahl. Pass, for han er litt ung. Litt ung, ja. 02. Ja. Han er veldig morsom og så, men jeg merker jo at vi er litt forskjellige steder her i verden. Men, nei, altså, smasher også personligheten, men du er litt for ung, ja. 02 og 99. Altså, det er ikke så mye når du blir eldre, men akkurat der vi er nå, så er du litt for ung. Ja. Og så har vi Noravien. Den er ikke så. Han er 99. Han er bare så herlig og søt, da. Gotta love reclaim me! Hate reclaim me. Jeg flyttet til Oslo. Du sitter jo på bordet. Du smalt med en gang, du. Du virker som skikkelig god gutt. Ja, du virker som en skikkelig koseklump, egentlig. Nei, men jeg ville smashe deg. Jeg og... Vi er ganske enstemmige, altså. Og så har vi Selina Karine. Smash. Ja. Du virker som den herligste jenta. Og så er hun så flink til å sminke seg. Hun har bare gjort sminka mi hver morgen. Hvis vi var kjæreste. Hun bare sminka meg hver dag, så jeg ikke trengte å gjøre det selv. Ja, og så er du veldig søt og snill, og... Du er skikkelig god inn, da. Men du er jo eldre enn meg igjen, da. Og jeg er litt mer fjortis enn deg. Jeg husker når vi møtte deg, jeg ble helt sånn... Fy faen. Fy faen. Men da kan vi også ta Agnes Louise, da. Smash. Altså, akkurat det samme er like søt, like herlig. Jeg er også litt for fjortis for deg, men når jeg er med dere, det er bare sånn ro i sjela. Dere virker så hyggelige, og bare sånn gode tvers igjen. Jeg er helt inn til hjerterått, da. Ja. Søren, du er så god på å forklare. Ok, og da har vi Sandra Teha Beauty. Litt smash, litt pæs. Smash fordi at den er ganske morsom. Og veldig flink til å sminke seg, og ja. Hun er sånn, ikke sånn, ja, og ikke sånn som alle andre, ja. Men pass fordi at det kan bli litt i meste laget innimellom.
Det neste laget. Ja, jeg synes det er veldig hyggelig å være med og sånn. Du er bare slags, du er my twin, men det går ikke an å smashe sin egen kropp på en måte. Det blir litt feil, men Sandra og jeg er på en måte twins, fordi folk sammenligner oss. Og vi på en måte har sett clean like ut. Så jeg vet ikke helt om jeg ville smashe en som var meg selv. Eller jeg burde jo egentlig gjort det. Nei, altså, jeg er usikker egentlig. Og så Dennis var jeg der, fra Prebs og Dennis. Smash for han bare er jævlig lettis, ikke sant? Jeg vet ikke helt, jeg kunne ikke smashe deg, siden vi er på en måte venner, og har kjent hverandre såpass lenge. Og du har også dame da, jeg skal jo fornærme hun, for hun er også nett. Neida, men jeg tror egentlig jeg tar pass, men du, for du er mye eldre enn meg. Jeg vil heller finne en rundt min egen alder. Herregud, det høres ut som at jeg er på jakten på kjære. Er du på Tinder det nå, eller? Nei, men du er veldig hyggelig og veldig, veldig kul å være med, og supermorsom. Bea. Litt smash og litt pass der også, egentlig, fordi hun er søt og sånn, men hun lager ikke helt min type video. Jeg synes du er veldig hyggelig å være med og sånn. Du er sykt hyggelig å være med, og du er skikkelig god, liksom. Du er bare sånn knuppen opp. Det er veldig tatt smash, jeg. Ja, men hun er bare sånn indisnes. Du er så knuppen opp. Jeg smasher, jeg. Og så har vi Alexander og Jotun. Det er kompisen til Jonaborg. Da hender vi kommet tilbake til en helt ny video på min crew. Ja, smash. Det er min tur til humor. Ja, han var jo jævlig morsom da. Smash. I meg, jeg vet ikke, det er et eller annet med deg og Jonaboy. Dere bare får meg til å le, selv om jeg ikke har lyst til å le. Jeg har ikke alltid så lette dager, heller. Ok, ta din største smash. Du får velge to personer av alle de personene som er valgt her nå. Og de to du helst ville smasha. Agnes og Anna Martina. Du er litt lesbisk. Ok, mine to. Det er litt vanskelig, egentlig. Det er i hvert fall Johnny Boy. Unnskyld, jeg skal slutte å legge an på deg nå. Det blir litt mye, egentlig. Og det står noe mellom to andre, altså. To kan vi ikke ta tre. Det står liksom Randulle og Alexander Jotun her. De begge er liksom, jeg vet ikke hvor. Randulle er 98, Alexander Jotun, det er 20. Du må i hvert fall ikke spørre meg. Ok, la oss ta det. Jeg har vært sammen med folk som har vært to år eller noe. Ikke noe, jeg er ikke Kim. Det er satans vanskelig det her, altså. Du er Alexander Jotun. Jeg er Randulle. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hvem var det? Hvem var jeg? Han andre. Ja, det blir Johnny Boy og Alexander Jotun, de to. Han i hanske, nei ja, de er jo sånn veldig av de beste venner. Nei, dette var det for denne videoen, det begynner å bli litt kleit nå. Bare si fra og gi en thumbs up hvis Tora skal være med i flere videoer, så tror jeg kanskje vi kan fikse det. Og så husk å følge Tora på Instagram, Tora Sofie. Og så snakkes vi med neste video. Ha det bra! Ha det! Ja, nå går jeg og skruer av det kameraet her.